han gjort för kilo. Dette er altså biogass. Og her. Dette kommer fra grisen. Her er vi altså biogassinstallasjonene. Her er du rommet der hvor gjødselen kommer ut. Og her er altså selve biogasstanken som er under dette hullet her. Som da er bevisst lagt under der grisen er. Og det er herlig da. Her finner vi grisene. Som gir fra seg, og møkka fra disse søte grisene går rett inn i hullet her, ned i tanken. Her kommer vi inn til et annet nytt viktig rom i Kina, nemlig toalettet. Det brukes også til biogass, og som dere har sett er dette ombygd for biogassen, og er derfor usedvanlig rent for å være en toalett på landsbygda. Det er altså rett dør i dør. Med der grisen er, sånn at det går rett inn i tanken. Her har vi altså det som brukes i biogass. I denne vakre stedet her, så er det vakker natur. Men som ellers i dette flotte landet Kina, så er det altså en del forurensning. Og det er en del av dette internasjonale biogassprosjektet som tar sikte på å undervise og bevisstgjøre folk om forurensning. På landsbygda her i Yongshun i Hunan-provinsen i Kina.